Jeg ble født for 19 år siden. Eller, jeg skulle blitt født for 19 år siden. Men jeg ville ikke. Jeg ville ikke ut. Der ute var det kaldt. Her inne var det varmt. Mamma! Har du med godteri, mamma? Ja da, gutten min. Jeg skal gå og hente det. Så jeg bor hjemme fremdeles. Hjemme hos mamma. Men ellers er jeg bare en helt vanlig 19-åring. Skittentøy! Jeg tar livet med ro. Se på TV. Ta meg en sigg. Prøver å ignorere maset til mamma. Du, Klaus, du har ikke tenkt mer på det vi snakket om. Du må kanskje flytte og prøve å få deg en utdannelse eller en jobb. Herregud, slapp av da, mamma! Selvfølgelig, ja, jeg tenkte å flytte ut en dag. Men det er ikke noe man bare kaster seg ut i. Så kanskje hvis jeg hadde en grunn, selv om jeg vet ikke helt hva det skulle vært. Du, skal vi gå hjem snart, eller kjeder du deg? Nei, vi kan bli litt til. Bli litt til.